Hei jenter! Hei! Hva har dere gjort for noen dager? Surfet! Surfet? Windsurfet. Ja? Var det første gang? Nei, jeg har gjort det en gang før. En gang før? Var det gøy? Ja, veldig. Hva var det vanskeligste da? Svinge, på en måte. Ja? Svinge, på en måte. Og gå rundt. Ja. Synes dere det var mye vind i dag, eller? Nei, ikke så veldig mye, for vi har ikke gjort så veldig mye utenpå der. Nei. Men det var litt vind. Det var litt vind, også inn i bukta her, så kommer den litt fra alle kanter, så da er det litt vanskelig. Ja. Ja. Men fikk dere til da? Ja. Ja, fikk dere snudd brett alle sammen? Gått rundt masta hele veien? Ja, det var helt deilig. Kjempebra. Veldig bra. Hva heter dere? Begynner der vi. Alexandra. Oda. Mathilde. Kjempefint. Jeg gleder meg til å se dere masse her. Og gleder meg til å se at dere blir kjempeflinke. Så kan dere være med på regattaen sammen med oss. Ja. Flott.